hvis man tenker liksom i forhold til ja, det kommer jo flere hygelbed her. Den kan jo stå på enden. Ja. Fordi du trenger ikke trillebår rundt. Nei, det er ikke noe vits. Jeg tror vi må ha litt finne litt tørre kvister, og så slenge i komposten. Ja. Så vi får litt luft. Jeg stod sånn og blåste, men det... Virka ikke? Nei. Nei. Altså bare så svimmel og... Har du kåls? Nei, jeg bare... Jeg mistet all oksygenet mitt. Jeg brukte det opp. Er ikke det som er med kålsfolk? Jo, jeg har ikke kolt, altså. Ok. Ja, det er helt sant. Men kunne man brukt kvister av det treet som ligger der? Da? Ja, det tror jeg kan være lurt. Faktisk. Så trenger du ikke meg til noe. Nei. Jeg har jo lagt det ned. Ja, det har du. Du bare blåste det ned, du. Ja. Med dine kraftige lunger. Jo. Ja, da får vi begynne å fylle, da. Nei, det kan vi jo ikke. Nå bare tuller jeg faktisk. Vi må først grave hull. Trodde jeg skulle slippe det, da. Jeg tror det var sånn her tryllestav. Nei, jeg fikk jo ikke det til bursdagen min. Nei, det gjorde ikke det. Nei. Da må jeg jo faktisk grave, da. Da skal vi grave et hull til denne kalkkomposten, ca. 10 cm ned i bakken. Så da, midt i er ca. her, da. A few weeks ago, we put together this simple cold compost bucket, but life got in the way and we never quite finished the project. Today, it's finally finding its place in the garden. I'm burying it at a depth somewhere between 15 and 30 centimeters. There's no magic number, this just feels about right. The idea is straightforward. Kitchen scraps and organic waste will go into the bucket, where they slowly break down with the help of soil life. Over time, it becomes a quiet engine of fertility, right here beneath the surface. The beauty of this method is that it requires almost no effort. The microbes and worms do all the real work, turning what would have been waste into food for the soil, and eventually for us. It's a small step, but one that will feed the bigger vision of this garden as it grows in the coming season. Nå har jeg liksom gravd opp bare litt sånn rundt i ring her. Var det veldig til flytrafikk i dag også, da? Ja, så de drar ja. glidefly. Det er sånn glidefly, ja. Nei, det er ikke det, men det blir dratt. Så de slipper snart. Hvor langt er de drar disse? Altså, for da er det ikke motor på de i det hele tatt. Nei. Så det er sånn, nei, men altså på glideflyet. Så hvis det skjer noe, så har de ikke... Sånn som på seilbåt så har du en motor, er det ikke det? Hvis noe skulle skje. Jo. Men ikke på et sånt fly. Nei. Altså, jeg skjønner ikke at folk tør. Så jeg skjønner ikke at folk tør å fly i Basta. Men... Ja, nå er det jeg som ikke ser disse flyene. Nei, da kan du se, det er ikke så lett. Jeg ser dem, jeg. Der er de. Hey. Hvor er de? Der. Ja. Se, den er så fin på linje, så. Det hadde vært gøy å se om dem når han slapp, da. Der slapp den. Altså, jeg skjønner faktisk ikke at noen tør det der. Det er jo ikke så, er vel ikke så farlig, Ja, men, er det det?
Når de skal lande. Nei, de lander ikke. Nei, de bare flyr hele livet. Nei, men ikke sant, når de skal lande, Ja. da må du begynne å planlegge. Altså hvis de feilberegner da. Da er det sånn, shit ja, jeg må snu, men de får jo ikke snudd, fordi... Vi kan snu. Ja, men hvis de mister fart og høyde og sånn da. Ja, du, vet du hva? Nei. Selv om jeg har pilotutdannelse, så er dette spørsmålet jeg finner veldig vanskelig å svare på. Jeg har jo ikke flydd siden 1944. Nei. Nei, jeg ser den. Og da var det vel ikke sånne fly? Jo, det var det. Ja, det var det. Det var kanskje de som var mest da. Det var det ikke. Komme inn, ja, men det burde vært for å komme inn under radaren. Helt stille. Nå hører jeg stemmer også. Da må du gå og ta medisinen din. Ja, nei, det var litt Flyhistorie. Litt flyhistorie. Nei, men det hadde vært interessant å vite. Hvis det feilberegnet landinga, hva gjorde de da? Eller hva gjør de da? The story of the glider. The history of the glider reaches far back, tied to humanity's dream of soaring like birds, quietly, gracefully, and without the sound of engines. Experiments with unpowered flight began as early as the late 1700s, when inventors sketched strange winged machines and tested ideas about lift. But the real breakthroughs came in the 19th century. A German pioneer named Otto Lilienthal built and flew more than 2,000 short flights with his handmade gliders during the 1890s. His flights proved that controlled, heavier-than-air flight was possible. Sadly, Lilienthal died in a crash, but his work inspired others, including the Wright brothers in the United States. Before they became famous for the first powered airplane in 1903, the Wright brothers spent years experimenting with gliders on the windy sand dunes of Kitty Hawk. They tested wing shapes, control surfaces, and methods for steering in the air. Their gliders taught them the principles that would later change aviation forever. Throughout the 20th century, gliders continued to evolve. During the 1920s and 30s, engineers in Europe refined sleek wooden sailplanes that could ride rising air currents for hours at a time. What began as a scientific curiosity soon grew into a popular sport. Clubs were formed, competitions held, and records broken as pilots learned to use thermals and mountain waves to travel vast distances without a drop of fuel. Gliders also played a role in history. During World War II, large military gliders carried troops and equipment silently behind enemy lines. After the war, the technology advanced further, with lighter materials like fiberglass and carbon fiber leading to the elegant high-performance sailplanes we see today. Modern gliding is both a sport and a science, combining adventure with an appreciation for the natural forces of the atmosphere. Each launch, whether by tow plane or winch, begins with excitement, and every flight is a reminder of how far a simple dream of silent flight has carried us. Og det er bare toppen. Tenk deg så mye kvist det er på et sånt tre, ja. Egentlig. Det er mer enn 4. Ja. Nei, men hva tenker vi? Jeg tenker at det er bra. Ja, det er bra. Sånn, den skal bare stå støtt, for vi skal jo få den opp igjen også. Når den skal tømmes. Ja, jeg ser. Dette setter seg, så da kan du bare løfte den rett opp og sette den rett ned igjen. Ja. Og er noe støtt. Det blir veldig bra. Står. Nå ble den plutselig for lav til for meg, selv for meg som er så lita. Den kommer til å bli borte i snøen i hvert fall. Men det gjør ikke noe. Neida. Da var det på tide å fylle opp, da. Sånn. Da var det å begynne å fylle den opp, da. Støtt i bakken, og da begynner vi med kvist, som er brunt. Og så er det lurt å ha litt del opp, så det blir litt mindre biter. For da bryter det opp litt raskere. Og det kan jo være lurt å ta vare på litt kvist utover vinteren nå, for det som er tørt da. Så du kan også fylle opp om vinteren.
Sånn, og så kan vi ta litt papp. Det hadde vi her. Og papp har den alltid nok av. Det kommer jo i alt man kjøper og bestiller. Vi skulle egentlig hatt litt flis fra hønene, faktisk. Ja, Lurer på om jeg skal gå og hente det. I can do it. Helle oppi der. Hva mer? Gjerne en spade til. Og så skal det være da to deler brunt, en del grønt. Men det er jo på øyemål. Så man får jo bare sånn cirka feeling på det. Så nå kan vi ta litt grønt oppi. Så her hadde jeg litt gress. Nå har jeg tørka litt, så det blir nesten litt sånn brunt og grønt. Litt matrester. Epler og kaffegrut. Og jeg har flere epler. Råtne epler. Nå bare legger jeg et litt grønt, og så kan vi ta flis oppå det igjen etterpå. Og det er jo lurt da å kappe opp i biter. For da går prosessen fortere. Jeg lurer på om jeg skal legge litt mer flis oppå her, ja. Jeg er veldig spent på denne prosessen, egentlig. Og hvor lang tid det tar. For us, cold composting is a way of keeping the garden alive and connected. We never throw food away. Our hens enjoy what they can, and whatever they don't eat, we return to the soil. That balance feels right. Nothing is wasted, everything has a place. This little bucket is part of that cycle. Instead of sitting above ground, it's tucked gently beneath the surface, where worms and microbes can reach it. We don't rush the process. We let it take the time it needs. Day by day, the scraps inside turn into something new, into nourishment that the soil can hold and the plants can draw from. What we love about this method is its simplicity. There's no turning, no managing temperatures, no fuss. Just patience and trust in the life beneath our feet. Over time, the bucket becomes more than a container. It becomes a quiet reminder that even the smallest habits can shape the health of our garden. Cold composting, for us, isn't just about recycling scraps. It's about working with nature, respecting the cycle, and knowing that everything we return to the earth will one day return to us in the form of food, beauty, and abundance. Vi får dele det opp. Så inn på litt gress. Der, og så har vi litt mer epler.
egentlig veldig godt å bli kvitt og få det gjemt. Det tiltrekker seg en del fluer og kryp disse her også, hvis de blir stående. Sånn, og så hadde jeg jo masse blader fra hyggelbedet. God dag. Nå begynner det å nærme seg slutten på ting i grønnsakshagen. Så i dag er det en søndag hvor vi egentlig redder og klipper og høster. Da tenkte jeg kan i hvert fall ta opp det siste av rødbetene, blant annet. Every garden has its own story, and this bed has quietly been part of ours for the past few years. We built it in the spirit of an old tradition called Hugelkultur. The word means mound culture, and it has roots going back hundreds of years in Central Europe. Farmers and forest people there would take what they had on hand, fallen logs, branches, brushwood and leaves, and pile them into long mounds. Then they covered everything with soil. What started as a way of clearing fields and making use of waste would soon become a proven method for creating fertile ground that lasted for decades. When we first built ours, it felt like carrying on a piece of that old wisdom. Dette hyggelbedet har jammen meg gitt mye i år. Dette er vel 4. gangen jeg er å plukke rødbeter. Det fine med det er at de har jo vokst i forskjellig tempo, for jeg sådde de i litt forskjellig tidspunkt. Så jeg har på en måte fått tid til å sylte det også. Uten at det har blitt alt for mye på en gang. Wisdom. We stacked the bottom with thick logs, laid smaller branches on top, then covered the mound with garden cuttings, leaves, and finally a rich layer of soil. At first, it looked like a rough pile, but we knew that inside, something important was beginning. As the wood softened and slowly broke down, it began to hold moisture like a sponge, and release nutrients back into the bed. It's almost like having a compost pile hidden beneath the garden itself. Now, a couple of years later, the bed has gone through its own quiet transformation. The wood inside is softer, the soil above is richer, and the plants have grown well from the nourishment it provides. Today, I'm clearing away what remains of this season: dry stalks, fallen leaves, and the last bits of growth. It's not about tidying everything up perfectly. It's about making space, letting the bed rest, and preparing it for what's to come. That's what we love about this way of gardening. Nothing is wasted. Even old branches and fallen leaves become part of the next harvest. The bed reminds us that patience and time are some of the best tools a gardener has. As I work here now, I think of the next season already waiting beneath the surface. Seeds that will one day sprout, green shoots that will push their way upward, and another chapter in the life of this garden mound. Hugelkultur may be centuries old, but out here, it still feels alive, relevant, and quietly full of promise. Veldig liten og søt, da. Neida. Vi tar den med. Det er greit å få tømt dette bedet nå, så jeg kan klargjøre det. Så det er klart til våren igjen. Det er bare at det er veldig pent å se ren jord også. En sånn liten stund. Her har jeg kjørt et prosjekt med kålrabi. Men det er nei, vet ikke helt.
tror kanskje jorda er litt for kraftig. Den vokser liksom så innmari. Men det er ganske mye jord her. Det er dyp jord til å være hygelbed. Så det skal være mulig å få rotplanter å gro her. Og koke den opp til hønene. Den er stor og fin, men ja, jeg får se på den når jeg kommer inn. Om jeg skal få velge til oss selv, eller om det blir hønemat. Så får jeg si meg fornøyd. Da er det bare å fortsette på neste oppgave. Det kan også være lurt å kappe opp litt, en liten kvist. Og her hos oss så har vi jo, vi har jo alt for mye av ting vi skal kompostere til å ha plass oppi her. Men det er jo derfor vi har litt forskjellig, og også har kompostbinge ute. Men når vi skal bygge hygelbed nå, så vil vi også kunne bruke mye av dette som er igjen fra grønnsakshagen, oppi hygelbedet også. Så vi hunder som stjeler, nei. Tør vi... Det er ikke noe scene oppi her. Er det ikke scene oppi der? Nei. Legg de der, du. Jeg får sånn angst når jeg ser det der gresset der. For å få litt luft. Og så litt jord helt til slutt, tenkte jeg nå. Så får det heller stå noen dager før jeg rører i den. Og jord hadde vi litt her da, som vi drev og gravde opp i sted. Og jorda, som sagt, den er jo med å, eller som sagt tidligere, så er med å hindre lukt. Det kan jo være lurt med tanke på skadedyr som kjenner lukt på lang avstand. Og nå skal det få stå her og godgjøre seg. Og så har vi en bøtte til. Så vi tenkte også å få ordnet og gravd ned. Og så er jeg veldig spent på hvordan dette blir. Om til våren for eksempel, og se om det har skjedd noe spennende oppi der. Så det kan jo ta noen måneder. Ja, og du da, potetkaren? Finner du noen poteter? Nok til middag, i hvert fall. Ja, nok til middag, ja. Ja, men nå... Da får jeg legge kvisten oppi her.
Skal vi se. Oi, det her var litt hardpakka. Det kan jo være greit at den drillen bare er tom. Og siden vi eventuelt, eller jeg tror det er egentlig ganske sikkert at vi skal bruke dette i hyggelbedet, så kan vi bare helle det her. Da må jeg helle et sted hvor det ikke er i veien. Har du noen forslag? Ja, da gjør jeg det. Ja, det lukter kål. Og du tenkte du skulle spise likevel? Nei. Nei. Nå tuller Ada fælt. Kom Ada. Skal vi sette på plass tilbordet? Sånn. Jeg tenker da var mye gjort, jeg. Vært flink i dag. Fått gjort ganske mye. Og nå skal Ada opp i hyggelbedet, men hun ombestemte seg. Det er ikke noe spennende oppi der, Ada. Nei, jeg bare kastet ned en sånn råtten pinnebit. Ja. Så det var ikke noe mat. Nei, det var ikke noe mat. Hæ? Så da får vi gå inn og ta kvelden, tenker jeg. Selv om det er lyst enda, så plutselig blir det mørkt. Så da, takk for at du så på. Hvis du liker det du ser, så abonner. Da ses vi i neste video. Ha det!